I dag skjer det noe veldig spennende i Skien, i byen vår, midt i sentrum faktisk. Kan ikke du fortelle om hva som skjer? I dag skal vi heise på plass den fine brua inn i Landfoss. Så nå klargjøres det for løfting. Med den store kranen her, som er taklift, skal vi heise inn den fine brua. For den er tung? Ja. Ja. 66 tonn. Så det skjer i løpet av de neste timene, rett og slett. Og vi krysser jo fingrene for at alt går bra. Det tror jeg det gjør, for det har vært planlagt lenge. Og med det så tror jeg det kommer til å bli enda bedre å bo i den byen her. For det bruer. De er med på å skape både tilgjengelighet og aktivitet, og både for næringsliv og folk. Så det heier vi veldig på, at vi får enda en bru i Skien. Det gjør vi. Ja. Bruer trenger vi. Bruer trenger vi.